Så i neste deloppgave så står det at forventet antall feil har hittil ligget på 3,5. Så det vil si at myverdien har hittil vært 3,5. Og så kommer spørsmålet, er det noen grunn til å hevde at antall feil har blitt mindre? Formuler en hypotesetest og gjennomfør den, og hva blir konklusjonen når vi krever 5% signifikansnivå? Så det vil si at vi holder alfa-verdien på 0,05. Det er jo da 5%. Og vi skal formulere en hypotesetest. Og når vi setter opp en hypotesetest, så lar vi null hypoteser være at det ikke har skjedd noe endring, som betyr at forventningsverdien holder seg på 3,5. Og så lar vi mothypoteser, eller den alternative hypoteser, være det spørsmålet her. Er det noen grunn til å hevde at antall feil har blitt mindre? Så det vil da si at forventningsverdien har blitt mindre enn 3,5. Så da har vi gjort det. Så det vi trenger da er en testobservator for den hypotesen. Og det finner vi ganske fort i den tabellen her. Her har vi en testobservator for H0. Vi kjører fremdeles med sigma ukjent. Så det vil si at vi bruker denne testobservatoren. Så da kan vi skrive opp det. Så det vi skal gjøre da, det er at vi forkaster H0 og påstår H1. Hvis, og så setter vi opp en ulikhet, og det er jo da at testobservatoren vår blir mindre enn. Og her kommer vi til det som har med venstreside og høyreside hypotesetest å gjøre, og det er egentlig bare det som står her. Hvis det betyr, eller hvis det står mindre enn her, så er det det som kalles en venstreside hypotesetest. Det er ganske greit å huske på, fordi hvis du har en tallinje, der du har my her, og så skal du ha at my blir mindre enn 3,5, så betyr jo det at du går til venstre på denne tallinja, mens hvis det hadde vært større enn, så hadde du gått til høyre, og da hadde det vært en høyreside hypotesetest. Men i dette tilfellet her, så er det en venstreside hypotesetest, og den implikasjonen det har, det er at vi skal bruke minus en t-fordelingskvantil. Og t-fordelingskvantilen, det er da t-fordelingskvantilen med parameter sigma og m, der m er antall frihetsgrader, og det er akkurat det samme som vi har brukt tidligere, det er n minus 1. Så, hvis vi da går tilbake hit, så kan vi begynne å bruke det uttrykket her, det brukeruttrykket her, for testobservatoren. Skal vi se, der. Så da, der har jeg drevet å kludre litt. Så, vi har da en testobservator som er lik gjennomsnittet av alle observasjonene minus den gamle forventningsverdien, som er det som står her, altså 3,5. Og så skal det deles på s over rota av n. Og det skal da være mindre enn den negative utgaven av den kvantilen her. Så vi kan jo finne ut hva den kvantilen er. Sigma er jo lik 0,05, så vi er ute etter t for 0,05 og parameter 9. Så det er de to parametrene. Så hvis vi da går tilbake til den tabellen her, for t-fordelingen, så, og t-fordelingen bruker vi forresten fordi sigma er ukjent. Så, hvor var vi? Jo, vi skal ha 0,05 og 9. Så vi går ned. Her er den niende raden. Så her står det 1,833. Så da skal den være mindre enn 1,833. Så det vi skal gjøre da, er at vi forkaster H0 og påstår H1 dersom den ulikheten her er sann. Så det vil si at vi driter i H0 og si at ja, med 5% signifikansnivå så kan vi påstå at antall feil har blitt mindre. Så vi skal begynne med å sette inn de verdiene her. Gjennomsnittet, det fant vi jo tidligere, det var 2,7. La oss bare gjøre sånn her. Minus 3,5, som er den her, den gamle forventningsverdien. S, den fant vi også i forrige video, den er 1,16. Og så N, det er jo 10, så vi får rota av 10 her. Så vi skal finne ut om det er mindre enn det tallet her. Vi kan jo finne ut hva det er lik først. Jeg skal ta det på kalkulator veldig kjapt nå. Og da var det gjort. Og det jeg fikk var minus
2,18. Og det er helt klart mindre enn minus 1,833. Så det betyr at den ulikheten her er sann. Og det betyr faktisk at vi skal forkaste H0. Vi forkaster H0, og vi påstår H1, som er 5% signifikansnivå, så kan vi faktisk påstå at antall feil har blitt mindre i forhold til den gamle forventningsverdien.